Hei, jeg heter Bobby Pers. Jeg skrev Luridiumstyven og kom ut med Kryptalportalen nå i september. Jeg heter Lars Joachim Grimstad og har skrevet bøkene om statsminister, far og sønn. Og kommer ut med den tredje boka i serien som heter Egoland nå til høsten. Og nå må dere huske å melde dere på Nordli Juniors lesekonkurranse, for da får dere gleden av å møte oss. Og vi får gleden av å møte dere. Ja. Yeah.